Programmet presenteres av sportsfiskebutikken Gero. Hei, velkommen til Hook Studio. Robert Sørvik her. I dag skal vi snakke om hvilke fluer du trenger til elvefiske. Samme som I stillevann, her finnes det også veldig mye ting man kan kjøpe ferdig. Ferdig sett, enkelt og greit. Men det også litt kult å gå og plukke I disken her også. Og da har jeg tatt frem noen her. Da starter vi første på året. Det ofte steinflua. Der ikke så veldig mye kjøpefluer, så der det vanskelig å finne gode imitasjoner, men en svart elker caddis kan funke godt der. Så har vi da det første som skjer I elvene etter vårflommen. Det Baetis rodani. Den varierer litt I krokstørrelse. Og så har vi myggen også. De pleier å bruke parachute-flue på. Så her kan det være greit å ha en par klekkere samtidig. Det ofte en fisk I elv står og spesialiserer seg på klekkere som henger I vannfilmen. Litt senere ute I juni, midten av juni, så kommer Haurevillin, eller Aroni som han har byttet navn til. Og så, litt senere der, så kommer lillebror Ignita. Og I samme perioden så har vi Danica. Det den største dønfløa vår. Samme som stillevann, kjempefisker. Samme periode da, litt ut I juni, så dukker vårfluen opp. Mange forskjellige størrelser, ofte flere arter I elv. Da har vi plukket ut en par stykker her som greit å ha. Det for ulike fiskforhold alle sammen. Sånn, og da ute I juli, august, da dukker det opp litt landinsekter. Da har vi stankelbein, og så har vi bibio. Det også fine fluer å ha I boksen. Vårfluene vil også alltid være til stede der, og igjen myggen. Så litt ut på høsten så det mer døgnflueaktivitet enn I stillevann, og der dukker ofte baetis fluer opp igjen, og gjerne da I litt mindre størrelser. Stankelbein fint, og som sagt bruke klekkere. Det som fint da, det at ingen av disse fluene her må brukes akkurat når de nødt til å bruke dem. Du kan bruke dem hele året. Så det ofte når fisken tar en helt gal imitasjon når ingenting annet skjer. Og samme som I stillevann, de strimer av, sjekk å ha på kvelden.